over 12. Vi er klar for revjakta 2018. Vi har sett, vi har et kull på 4-5 revet, litt usikker. Vi jorda ut nepp her nå. Så skal vi ut og prøve. Først så om de kommer ut på seg selv. Sikkert så har vi litt forskjellige lokker og sånn. Får vi se hvordan kvelden ender. Da har vi pakket sammen førsteposten, satt der en times tid, egentlig litt for lenge. Men vi visste at vi hadde rev der, så vi satt en stund og ventet og så bare. Vi hadde to revet ut på jordet, men det ble litt drøye hold. Så nå har vi pakket sammen utstyret på vei til post nummer 2. Og så kommer vi sikkert tilbake på posten her i morgen tidlig, eller skynder ut på natta. Og satser på at de har kommet seg ut på dagen. Da har vi kjørt ganske nære post 2. Vi har et jorde et par hundre meter oppi her, som vi skal snike oss inn på. Vi skal følge en vei oppover her, som leder til det jordet. Og så vi tror på at det kan stå her ute på her. Så da skal vi ha klart å skytte med en gang. Vi ble litt treg på forrige posten. Så nå skal vi være klar til å skytte hvis det står her ute på her.
Da har vi vært på et terreng som vi har visst at det har vært mye rev. Det har vært tidligere i sommer her observert i hvert fall 3 valper. 5 rev på jordet. Så vi fant ut at vi skulle ikke lokke noe her. Her gikk vi og satt oss i skogkanten. Ventet på at reven kom ut på kvelden. Satt vi her en kvarters, 20 minutters tid. Og så kom den her lille revvalpen ut på. Og da var det lett match for rifla og rett ned i smellen.